Takk, president. La meg først få takke Venstre for å ha tatt opp dette veldig viktige initiativet, og for samarbeidet i komiteen, som også har brakt oss sammen om et forslag om at det også skal iverksettes flere tiltak for å bekjempe transnasjonal undertrykkelse. Under behandlingen av denne saken her, så har det vært et stort engasjement fra mange som er i Norge, og som opplever alvorlig press og undertrykkelse av andre med samme nasjonalitet i Norge og i utlandet. Det er svært alvorlig, og det er helt uakseptabelt at personer blir utsatt for trusler, undertrykkelse, krav om betalt diasporaskatt og lignende. Det trengs flere tiltak mot sånn undertrykkelse. Noe av det blir begått fra utlandet, som det kan være også mer krevende for norske myndigheter å iverksette konkrete tiltak mot, men mye skjer også her på norsk jord. Det er et godt kunnskapsgrunnlag om omfanget av undertrykkelse, hvor det også er noen anbefalinger til tiltak som bør følges opp. Jeg er også glad for at det også ser ut til at man går inn for at de to nevnte Proba-rapportene, som også Vågslid tok opp før meg, skal følges opp også med tiltak. Det kan for eksempel være gjennom en egen handlingsplan om det blir sett på som det mest hensiktsmessige og effektive tiltaket for å hjelpe mennesker som er utsatt for sånn undertrykkelse. Det viktigste for Høyre er at det iverksettes konkrete tiltak. Høyre mener også, i likhet med FRP, at det trengs flere tiltak for å stoppe pengestrømmen ut av landet og til eritreiske myndigheter. Og der håper vi også at kan følges opp i en egen handlingsplan hvis det er sånn at det ikke skulle få flertall her i dag. Så har jeg også noen få korte kommentarer til FRPs forslag om tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap for personer som ikke egentlig er forfulgt fra regimet. UDI kan i dag iverksette egne tiltak for tilbakekall på eget initiativ hvis de har grunn til å tro at det foreligger brudd på utlendingsloven. Og det har jeg full tillit til at UDI også følger opp i saker hvor personer kan ha gitt uriktige opplysninger på grunnlag for opphold her. Og det vil da også være aktuelt med tilbakekall, sånn som det regelverket er utformet i dag. Og Høyre ser derfor ikke grunn til at Stortinget skal vedta det her på nytt, og det er bakgrunnen for at vi ikke støtter de to forslagene fra FRP. President, selv om Venstre har prisverdig særlig pekt på situasjonen for eritreere i Norge, er det grunn til å understreke at dette også gjelder andre folkegrupper. Det er mennesker i Norge som er redd for å vise seg på demonstrasjon i frykt for at det skal få represalier for deres familie i deres hjemland. Det er helt uakseptabelt. Det er viktig at det nå iverksettes tiltak mot alle som er utsatt for denne formen for transnasjonal undertrykkelse. Har man søkt beskyttelse i Norge, skal man ikke oppleve å bli forfulgt på norsk jord.